I forrige video så så vi på utforming og overganger. Overganger jo det som skjer når vi går fra ett lysbilde til det neste. Nå skal vi se på det som heter animasjoner, og det handler om hva som skjer inni ett bestemt lysbilde. Derfor har jeg valgt dette lysbildet nummer 2. Der har jeg litt tekst og en figur. På menyene så velger jeg animasjoner, og her har vi ulike animasjoner. Nå trykker jeg den for å se mer. De er inndelt i innganger, altså hvordan et element skal komme inn. Utheving, for å fremheve et element etter det er kommet inn. Og utgang, det som skal skje med et element når vi er ferdig å vise det. I tillegg så har vi bevegelsesbaner, det skal vi se litt mer på etterpå. Her kan jeg markere den første delen av teksten. Og så kan jeg se at den skal komme til syne, tone opp, fly inn for eksempel, og velge den. Så kan jeg markere neste ledd, og si at den også skal fly inn. Så velger jeg de to leddene etterpå, og velger at de skal også fly inn. Her er det viktig å ikke ha for mange forskjellige effekter, da det kan virke forstyrrende på publikum. Her vil vi se at effektene har inndelt med et nummer foran hver effekt. 1, 2, mens de to som henger sammen har nummer 3. Da kan jeg velge forhåndsvisning. Slik vil presentasjonen se ut. Jeg vil også endre noe på hva som skjer med den pila. Så da kan jeg trykke på den, og så kan jeg velge for eksempel en egendefinert bane. Da får jeg mulighet til å tegne ifra der den skal starte og til der den skal slutte. Så dobbeltklikker jeg på slutten. Slik vil presentasjonen se ut. Jeg var ikke helt fornøyd, så da kan jeg ta tak i den, og så kan jeg justere den ved å ta tak i de prikkene. Så velger jeg forhåndsvis. I stedet for å ha den til den egendefinert, så kan jeg velge en av de forhåndsdefinerte banene. For eksempel en figur. Jeg kan også ha en utgangseffekt, det vil si at når jeg er ferdig vist den, så skal det skje noe med den. For eksempel at den bare reduseres ut og opp, eller tone opp. Og bli borte. Når det gjelder disse effektene, så er det lurt å prøve seg fram med flere ulike, så man blir vant til disse her. Et mulighet man også har her, er å velge det som heter animasjonsrute. Da får vi en oversikt over de forskjellige effektene, og vi kan lett gå inn og endre rekkefølgen. Sånn at hvis jeg vil ha den som nå kommer inn som effekt 2, altså der det står og litt til, til å komme først, så trykker jeg på den, og så her nede kan jeg endre rekkefølgen og si at det skal være første effekt. Så da forhåndsviser, så vil den komme først, og så kommer de andre etterpå. Hver effekt har også noen muligheter til å justere. Så når jeg velger en effekt, så kan jeg si at den skal ha en bestemt varighet. Den skal skje ved klikk, som er det vanlige. Men jeg kan også velge at den skal skje med forrige. Det vil si at da vil denne effekten skje samtidig som den effekten før. Eller etter forrige. Det vil si at når den forrige effekten er ferdig, da kjører denne. Jeg kan forsinke den, altså hvor lang tid den skal forsinke før den starter. Her må man bare prøve seg fram.
til man blir litt fortrolig med de ulike valgene.